Når det kommer til favorittanimasjonsserie, så har jeg vært veldig åpen på at det South Park. Men jeg også ganske fascinert av de filmene de lagde før South Park. Og da det jo spesielt to jeg tenker på. Første Cannibal the Musical, eller The Alfred Packard Story, og Orgasmo. Hele tingen der jo at den første da en musikal laget i westerntiden, hvor mye av den lapende tummeren i South Park. Andre filmen, Orgasmo, da en film hvor Trey Parker spiller en mormon som blir en pornoskuespiller. Det billig, det lavpannet, men det faktisk filmer jeg finner mye charm i, og det akkurat det som jeg synes var veldig gøy, alt fra regiting der, at det veldig inspirerende å se hvordan noen filmer med såpass lav budsjett bare kan trenge en god dose kreativitet, og det det de begge har, og det gjenspeiles veldig ofte selv i scenen og videre. Så det noe litt koselig det da, med å sitte og se hvordan disse to litt mye skjønne skaperne har klart å lage noe veldig vakkert sammen. Og med det så setter jeg tilbake til studio.